Jeg skal gå gjennom den viktigste funksjonaliteten i Investecs analyseplattform. Jeg har søkt opp aksjen Norsk Hydro her, og vi bruker den som et eksempel. Viktigste innholdet i Investecs analyser, det er jo de tekniske analysediagrammene. De finnes i tre forskjellige tidshorisonter. Kort sikt, mellomlang sikt og lang sikt. Standardanalysen er denne mellomlange grafen. Så er det sånn at man kan klikke på alle grafene, og så blir de vist på hele skjermen, sånn at man lett får se alle detaljene. De viktigste elementene i disse tekniske grafene, som er 100% laget av datamaskiner og matematiske algoritmer, det er stigende trender, som vi ser er tegnet inn her med en trendkanal. Det er støtte- og motstandsnivåer, som er tegnet inn med horisontale linjer. Det er identifikasjon av kursformasjoner, som gir da henholdsvis salgssignaler for denne formasjonen, eller kjøpssignaler fra andre typer formasjoner. Og så er det en volumanalyse. Men med denne analyseplattformen så kan man da altså klikke på alle grafene for å se de i stort format. Øverst på siden så vises anbefalingen, som også da er helt automatisk og basert på en matematisk algoritme, som i dette tilfellet for Norsk Hydro er kjøp. Det gjelder denne grafen på mellomlang sikt. Og en anbefaling på mellomlang sikt gjelder for 1-6 måneder. Så kan vi klikke på den kortsiktige grafen. Den ser jo litt annerledes ut, ikke fullt så bra som den mellomlange. Klikke på grafen igjen for å få den opp på full skjerm, og nå ser vi jo ganske klart at her er det et salgssignal fra en hode- og skulderformasjon. Det er flere støttenivåer som er brutt, og det er negativ analyse her på kort sikt. Vi ser også at den kortsiktige anbefalingen da, basert på matematisk algoritme, det er selg. Ellers så er risikoen i aksjen vist her oppe. Det består av to elementer. Det ene er likviditet, som da er hvor ofte aksjen omsettes, eller hvor mange millioner kroner aksjen omsettes opp for per dag. Og det er volatilitet, som sier hvor mye den svinger. Så i Hydros tilfelle så er det lav likviditetsrisiko, det betyr den er mye omsatt, lett å handle, og medium volatilitetsrisiko, den svinger middels mye. Vi kan se detaljene her nede, den svinger med 11% på månedsbasis i gjennomsnitt. Likviditetstallene ser vi her i denne kolonnen, 371 millioner kroner i gjennomsnitt per dag siste måned, så den er lett å handle. Ellers så har vi en liste her med indikatorer som er sentrale nå for Norsk Hydro. Stigende trend brutt ned. Det kan man få mer informasjon om hva det betyr. Hjelp ved å klikke på denne pila. Kommer man til hjelpeside som forklarer teorien, hva som skjer, eller hva som kan beskrive en sånn situasjon, og som skal skje teoretisk, og i mange tilfeller også forskning som Investec har gjort, som da er empiri, og viser hva som faktisk har skjedd i markedet i slike situasjoner historisk. Så det gjelder på disse forskjellige indikatorene, som da er trend, momentum og volumbalanse. Alle disse forholdene har Investec forskning på, og kan vise statistisk hva som har skjedd på de nordiske børsene. Vi ser også at det er gitt salgssignal fra en hode- og skulderformasjon, som også listes opp her da, som en av flere sentrale indikatorer. Og klikk på den igjen, så får man da hjelp til hode- og skulderformasjoner. Teoretisk, og hvordan dette kan beskrive investorpsykologien og adferden til investorer, og hvorfor nettopp dette er et salgssignal. Så vi har da disse analysene på kort, mellomlang og lang sikt. Og her
til høyre for grafen, så vises det da en oversikt hva anbefalingene er, hva datamaskinen har sagt på de forskjellige tidshorisontene. Så Hydro er jo ganske blandet. Den er negativ på kort sikt, positiv på mellomlang sikt og nøytral på lang sikt. Totalanalysen, som da er summen av disse tre og innsidehandler i tilfelle Norge og Sverige, den er da nøytral for Hydro som vi ser. Så har vi under grafen så har vi en boks her med tekniske indikatorer, der man kan skru de forskjellige elementene i charten av og på. Og man kan også velge interaktive kursdata, sånn at man ved å flytte musen over grafen kan få se hvilke priser den har vært handlet til. Så har vi dette ikonet her, som anbefales brukt hvis man er kund for de som er erfarne brukere, og som da kan lese chartene godt og få nytte av den informasjonen direkte uten nødvendigvis å se på denne indikatorlista. Resultatet er jo da at indikatorene vises nede under grafen, risikoboksen også vises nede, og i tillegg analysene. Men man får da et større chart enn ellers. Men det kan da altså skrus av og på ved hjelp av dette ikonet her. Så har vi en funksjon som heter oversikt. Den viser alle de fire grafene vi har. Kort, mellomlang og lang teknisk analyse og candlesticks siste måned. Og da får man en rask oversikt over alle automatiske analysene da for denne aksjen. Og så vises RSI-grafen her nede, og også innsidehandelgrafen hvis man da er på Norge eller Sverige, der man har innsidehandler. Vi kan vise denne candlestick-grafen, som viser siste 22 dager. Og her er det sånn at hver dag har én søyle. Søylene er svarte hvis aksjen åpnet høyt og sluttet lavt, altså hvis aksjen falt fra open til close den dagen, så tegnes en dag som en svart søyle i denne grafen. Så det gjaldt da denne dagen, den 9. og også 13. og 14. så åpnet aksjen høyere enn den sluttet. Så har vi dagen her, den 16. der åpnet den her nede og sluttet her oppe. Så når den da åpner lavt, slutter høyt, så tegnes denne dagen i hvitt. Så det er jo tilfellet flere dager bortover her. Og et forhold som vi mener er viktig å følge med på, og som går veldig klart fram fra disse grafene, det er hvordan volumet forholder seg i forhold til hvordan aksjen går. Og hvis vi da ser på den 30. her, så er det en høy søyle kombinert med da at aksjen falt. Disse volumsøylene de tegnes i rødt når aksjen har falt fra en dag til den neste dagen. Så fall på høyt volum, det er et negativt signal. Det viser at selgerne har presset på for å komme seg ut. De har vært aggressive og solgt på stadig lavere kurser. De har måttet gå ned i kurs for å finne kjøpere. Så nedgang på høyt volum er negativt. Røde høye søyler er da negativt i disse grafene. Tilsvarende så kan man jo da finne andre selskaper med høye grønne søyler, som da vil være et positivt signal. Men sånne forhold er spesielt viktig på kortsiktig trading, og derfor er det også nyttig å se på denne månedsgrafen med candlestick. Ellers så kan vi også se på litt lengre sikt på dette valget i menyen med candlesticks. Så her ser vi da tilsvarende horisont som kort sikt, som er ca. et halvt år. Så for Hydros del så ser vi jo da her tidligere, så var det flere dager med høye grønne søyler, som viser at kjøperne var aggressive. De gikk opp i kurs for å komme seg inn,
Og det har jo da også vært fulgt av en positiv utvikling i ettertid. Dette med volum og forholdet mellom kursendring og volum, det er jo noe som også kommer til uttrykk i volumbalansen, som da for Hydros del her er negativ. Vi kan klikke oss inn her på indikatoren der det står om volumbalanse. Sterkt negativ volumbalanse står det på Hydro. Så kan man lese mer om teorien på det. I tillegg så har vi mange forskningssider der man også kan se hva som faktisk har skjedd historisk på de tilfellene der for eksempel volumbalansen har vært veldig negativ. Så er det et valg til som jeg skal vise nå. Det er totalanalysen. Og det er en samlevurdering da, som er summen av Investex automatiske analyser for denne aksjen. Altså kort, mellomlang og lang sikt. Som da gir et poeng mellom minus 100 og pluss 100. For Hydros del er den 1. Så det er jo da veldig nøytralt. Og under her så vises da alle de tre anbefalingene med tekst på kort, mellomlang og lang sikt. Ja, ellers så er det noen knapper rundt omkring, spørsmålstegn, man kan klikke på for å få mer hjelp til grafene. Spørsmålstegn her man kan klikke på for å få mer hjelp til risikoen. Eller altså denne knappen, PI-ikonet, det er type forskningsinformasjon, kvantitative resultater, som da viser litt om hva som har skjedd med aksjer som da har type stigende trender eller høy RSI historisk, som da er veldig viktige elementer i Investex-analyser. Det var gjennomgang av viktigste innholdet her i de tekniske analysene til Investec. Da håper jeg dere får god nytte av analysene våre.